Yes, da var klokken 12 her hos Nordnett i Akersgata i Oslo. Takk til alle dere som har meldt dere på. Mitt navn det er Tommy Hulsund, og jeg kommer til å sitte her som moderator under hele nettmøtet med Odin og Jarle Sjo. På skjermen deres, øverst i hjørnet, så er det en liten pil. Den kan dere trykke på, og skriv gjerne spørsmål inn til oss. Så kan jeg lese opp disse mot slutten av nettmøtet. Jeg tenkte å bare ta en kort innledning til Nordnett her. Det er jo ikke alle som kjenner oss fra før, men vi er jo da grunnlagt i 1996 i Sverige. Og det tok noen år da før vi startet opp virksomhet her i Norge. I 2004 så gjorde vi et større oppkjøp av det som på den tiden var den største nettmegleren i Norge. Det gjorde jo sitt til at vi fikk ganske mye kunder etter hvert, og det ble jo mer populært også å handle verdipapirer på internett. I 2009 så var vi største meglerhus på Oslo Børs, både i transaksjoner og volum. Og i dag så er vi da her i Akersgata, også med hovedkontoret vårt i Stockholm, representert i Helsinki og København. Så vi er ikke bare en norsk nettmegler, men vi er en skandinavisk spiller, og vi er også børsnotert i Sverige under ticker NNB. Så hva får du hos oss? Kort fortalt så er det aksjehandel da i Norge og 7 utenlandske markeder. Du har tilgang til fondshandel med alle kjente både norske og internasjonale forvaltere. Deriblant også Odin, som vi skal få høre mer av i dag. Og i tillegg til det så har vi også over nå 4000 børsnoterte produkter. Bull og Bear og andre børsnoterte fond som har blitt veldig populære her hos oss i Nordnett. Og hva koster det å være kunde? Det koster absolutt ingenting. Det er gratis å bli kunde, og det er gratis å være kunde. Og dette gjør det også enkelt da på webben vår, for eksempel med BankID. Det var det jeg hadde tenkt å si om Nordnett, og sånn avslutningsvis også, så er det sånn at når man er kunde i Nordnett, så er det du som sitter og er sjefen, det er du som sitter og styrer bilen. Vi i Nordnett tror det er du som forvalter dine egne penger best. Og det er jo mye av grunnen til at mange har valgt oss her i Nordnett. Så med det så setter jeg over til Jarle Sjo i Odin-fondet, og håper du er med meg, Jarle. Ja, det er jeg. Hei. Takk for invitasjonen. Hyggelig å være her. Og mitt navn er da Jarle Sjo. Jeg er ansvarlig forvalter av Odin Norge, og er også da delforvalter på Odin Norden. Det jeg hadde tenkt å gjøre de neste minuttene, det er å snakke litt om oljemarkedet. Og det er jo klart at oljemarkedet har stor betydning for Oslo Børs og for det norske markedet. Og det er klart det har vært mye skriverier om oljemarkedet den siste tiden på grunn av det kraftige oljeprisfallet vi har sett. Noen mener at det er slutten på oljen, og noen mener at oljeprisen kan falle ned til 20 dollar, og den kan falle ned til 10 dollar. Det er mange eksperter ute som snakker negativt om oljemarkedet, og da sier vi jo ofte at det var synd at ikke de sa dette når oljeprisen var over 100 dollar. Men de har en tendens til å komme etter fallet og ikke før fallet. Hvis vi ser på oljeprisutviklingen, så har den variert mellom 100 dollar og 120 dollar i en såpass lang periode at vi var nesten blitt vant til at dette var det nye nivået. Noen antydet at vi kunne få et lite oljeprisfall under 100 dollar, men det var ingen som forutså det kraftige fallet vi hadde i fjor. I dollar så var fjorårets fall det største fallet noensinne i oljemarkedet. Vi har hatt prosentvis noe større fall i 2008, men ikke i absolutt fall.
Oljeprisen falt ned til 45 dollar, har kommet seg noe opp og ligger nå på rundt 60 dollar fatet. Ser vi hva markedet forventer om oljeprisutvikling fremover og ser på de såkalte forward-prisene, så ser vi at markedet forventer oljeprisen til å stige, men stige ganske forsiktig. Vi snakker om kanskje 65 dollar ved utgangen av dette året og opp til 70 dollar ved utgangen av 2016. Så ja, oljemarkedet forventer en prisoppgang, men den er da mye lavere og vil da ikke komme tilbake til de høye nivåene vi så i begynnelsen av 2014. Oljeprisfallet kan vi sammenligne også da med tidligere perioder hvor vi har hatt oljeprisfall. Vi sammenligner her med oljeprisfallet i 1990, som varte ganske lenge, nesten 4 år. Vi sammenligner det med oljeprisfallet i 1996, som varte nesten 2 år. Og vi sammenligner med prisfallet i 2000, som varte litt over 1 år. Og oljeprisfallet i 2008, som var ganske en kort periode, men desto mer brutalt var det i 2008. Og så har vi da i dag, som er den røde linjen, så vi ser at oljeprisfallet er på linje med det vi så i 1990, og litt bedre enn det vi så i 2008. Så kan vi si litt om hvorfor oljeprisen faller så mye. Og det som er spesielt denne gangen, det er at oljeprisfallet er tilbudsdrevet. De tidligere kraftige fallene har ofte vært på grunn av store endringer i etterspørsel. Og spesielt da i 2008, hvor du hadde finanskrise og ganske kraftige kutt i etterspørsel. Det som har skjedd denne gangen er at oljeproduksjonen har økt ganske mye. Denne figuren viser årlig endring i tilbudet utenfor OPEC. Og da ser vi at i 2014 så økte tilbudet med 1,8 millioner fat, og var en av de største tilbudsøkningene vi har sett noensinne. Og kommer litt tilbake hvorfor vi har denne tilbudsøkningen, men jeg kan jo avsløre allerede nå at USA har en ganske stor betydning her. Og når man da får en sånn kraftig tilbudsøkning, så er det klart at det påvirker markedet, og det påvirker markedsbalansen, og det sender oljeprisen ned. Men i tillegg til at tilbudet økte ganske mye, så kan vi se også at etterspørselen var svak. Denne figuren viser økningen i etterspørsel i land utenfor OECD, det er de lyseblå, og land innenfor OECD, som er mørkeblå. Og da kan vi se at i 2014 så var både etterspørselsveksten i land utenfor OECD var svakere enn i 2013, og vi ser at det var faktisk en negativ, altså en nedgang i etterspørsel for landet i OECD. Så forventer man at det skal bli noe økning i etterspørsel i 2015. Det vil jo tiden vise. Men det som er interessant med denne figuren, det er jo at man ikke har noe vekst i oljeetterspørsel i landet innenfor OECD. Og hva er grunnen til det? Jo, hovedgrunnen er bilparken som er blitt mer bensineffektiv. Det har skjedd en ganske dramatisk utvikling. Nå er det bilder av en Tesla her, så den har nok ikke så stor påvirkning. Men generelt så er bilparken blitt bedre, og man bruker mindre bensin per mil. Og det gjør at veksten kommer stort sett nå fra land utenfor OECD, og da særlig i Kina og i India. Så litt svakere etterspørsel, men først og fremst kraftig økning i tilbudet gjorde at du fikk dette kraftige oljeprisfallet.
USA er litt spesielt både fordi at etterspørselen har vært svak, og tilbudet har vært høyt. Hvis vi ser først på den figuren oppe til venstre, så ser man der forbruket av bensin i USA. Og så er det tre figurer videre etter den streken. Det er en lyseblå, som da er EIA sitt estimat i 2006, hvordan etterspørselen skulle utvikle seg videre. Da ser du at da var forventningen at denne veksten i bensinforbruket skulle øke jevnt og trutt. Så kom vi til 2010, og EIA nedjusterte, slik at man da trodde at man skulle bare ha en utflating av forbruket. Og så ser man nå estimatet for 2014, hvor man da forventer faktisk en nedgang i bensinforbruket. Og dette skyldes, som jeg sa, blant annet bedring i bilparken. Figuren nede til høyre viser de største petroleumsprodusentene i verden, Saudi-Arabia, Russland og USA, og viser hvordan dette har forandret seg fra 2008 til 2013. Og vi ser nå at USA er blitt den største produsenten i verden. Og det er jo klart, dette er vel kanskje den største overraskelsen på oljemarkedet, og skyldes at vi har fått ny teknologi som gjør at vi kan hente ut olje fra skifer. Og den teknologiske utviklingen har gått fortere enn noen forutså, og har vært hovedgrunnen til at USA har økt produksjonen av både olje og gass så kraftig som de har gjort. Så er det mange som spør seg litt, hva er grunnen til at OPEC ikke da gjør noe med dette? De har jo tidligere alltid vist tendenser til å begynne å kutte i kvotene når oljeprisen faller. Og denne gangen så har de da latt være å gjøre noe med kvotene, og de produserer så mye de kan. Og veldig mange spør seg hvorfor reagerer OPEC på denne måten. Og det synes jeg egentlig er ganske bra illustrert med dette bildet, hvor OPEC ikke ønsker at de amerikanske oljeselskapene skal få lov å ta markedsandeler og få lov å tjene på at OPEC må kutte kvotene. Så det OPEC gjør nå er at de lar oljeprisen flyte eller justere seg i forhold til markedsbalansen, for å kunne presse ut noen av disse amerikanske private selskapene som har tjent gode penger på skiferolje. Og da er spørsmålet, når er det denne skiferoljen begynner å bli ulønnsom? Og der har vi noen tall fra Rystad som viser hvordan denne skiferproduksjonen i USA vil utvikle seg da med ulike oljepriser. Og hadde da oljeprisen vært over 100 dollar, så hadde man fått en like kraftig vekst i produksjonen som man har sett i 2014. Men så ser vi på de ulike fargene at jo lavere oljeprisen er, jo mer utflating får vi i den produksjonsprofilen. Og ser man da på de oransje, så ser man at på 60 dollar og under, så vil man få en utflating av oljeproduksjonen. Og hvis oljeprisen kommer ned mot 40 dollar, så får man faktisk et fall i amerikansk produksjon. Så her ser vi at det begynner på dagens oljeprisnivå å få en påvirkning på tilbudssiden. Og det viser også den figuren nede til høyre, som er Wood Mackenzie, som har laget en oversikt over hva er det disse amerikanske oljeselskapene trenger av oljepris for å være lønnsom, og det er da rundt 65 dollar i snitt. Så oljepris under 65 dollar, så er det noen som taper penger i USA, og det gjør at de vil da redusere sin produksjon. I tillegg så har mange av disse amerikanske oljeselskapene problemer med å finansiere veksten, og har større utfordringer med finansiering enn det de hadde i fjor. Så vi tror at på dagens oljepris så vil vi se en reduksjon i denne oljeproduksjonsveksten.
Men skiferolje er kommet for å bli, og skiferolje er blitt den nye marginaloljen. Det vil si at det er ofte, det er i større grad de amerikanske oljeprodusentene som bestemmer tilbudssiden nå. Det vi følger med på er ofte rig-aktiviteten i USA for å se om dette oljeprisfallet faktisk påvirker aktiviteten innenfor skiferboring eller boring av skiferbrønner. Og i løpet av kort tid så har antall rigger falt med 32%. Så dette er vel kanskje det tydeligste tegnet på at det skjer noe på tilbudssiden. Nå er det viktig å huske at denne riggaktiviteten, det har jo med nye brønner å gjøre, så man vil jo fortsatt produsere fra gamle brønner. I tillegg så er det også viktig å huske at det skjer en ganske stor teknologisk utvinning, slik at hver rigg klarer å bore flere brønner og raskere brønner enn tidligere. Så nedgangen er ikke så dramatisk som den faktisk kan vise seg. Dette med lav oljepris har jo selvfølgelig en effekt på oljeselskapene. De tjener jo mindre penger. Når det du selger faller med 50% i pris, så har det en ganske dramatisk effekt på oljeselskapene. Men så har vi jo en stor sektor på Oslo Børs som heter oljeservice-sektor. Og dette oljeprisfallet gjør jo at oljeselskapene reduserer sine investeringer ganske kraftig. Og når oljeselskapene reduserer sine investeringer, så reduserer de sin etterspørsel etter tjenester fra oljeserviceselskapene. Og det denne figuren her viser er hvordan veksten i investeringen har vært globalt de siste årene innenfor offshore. Da ser vi at oljeselskapene har jo hatt en vekst i investeringene på 22% i perioden 2003-2008. Så hadde vi en liten korreksjon i finanskrisen, og så fortsatte veksten med litt lavere takt, men likevel 16% årlig vekst i investeringene. Det som er nå estimatet for 2015, det er en nedgang på mellom 20% og 30%. Og dette er ganske dramatisk for oljeservice-sektoren. Og vi vet jo ikke, eller vi har ingen gode indikasjoner på hva som vil skje i 2016, men vi antar at med bare en svagt økt oljepris, så vil ikke disse investeringene tar seg opp i 2016 heller. Så oljeservice-sektoren vil få det tøft i 2015 og 2016 mest sannsynlig. Og da er det lett å si at ja, hvis oljeselskapene og oljeservice-sektoren vil slite, så vil Oslo Børs slite. Og da er det litt viktig å poengtere at servicesektoren og oljesektoren til sammen utgjør ca. en fjerdedel av Oslo Børs. Vi har mange andre sektorer som enten ikke er påvirket av oljeprisfallet, eller som faktisk også vil tjene på oljeprisfallet. Vi har flere selskaper som forbruker mye olje, og de vil jo selvfølgelig tjene på prisnedgang, sånn som Royal Caribbean Cruise Line og Norwegian Air og SAS. Men vi har også selskaper som har store energikostnader, som også vil få lavere kostnader på grunn av oljeprisfallet. Og så er det viktig å huske at når oljeprisen faller, så har det en påvirkning på den norske kronen. Og vi har sett en ganske kraftig svekkelse av den norske kronen, som gjør at eksportbedrifter tjener mer. De har ofte inntekter i utenlandske valuta, og så har de da en kostnad stort sett i norske kroner. Og når da kronen svekker seg, så øker disse selskapene inntjeningen. Det gjelder flere selskaper innenfor råmaterialer, innenfor fiskeoppdrett, innenfor industri og også innenfor telekom. Så det er mye som er positivt også, sånn at man får en viss balanse i forhold til hvilken effekt dette med oljeprisfallet har. Og så er det viktig å huske at selv om vi synes det er dumt med lavere oljepris, så er det veldig mange land som synes at det er positivt med en lavere oljepris. De fleste land er jo faktisk en netto forbruker av olje, og det var vel International Monetary Fund som sa det at et 10% fall i oljeprisen
det vil øke global BNP med 0,2%. Det betyr at når vi nå har hatt et 50% fall i oljeprisen, så skal det øke global BNP med nesten 1%. Så det er klart at et lavere oljepris er veldig positivt, særlig da for Europa som sliter, og får lavere kostnader, så kan man bruke de ekstra pengene på andre ting og skape vekst i økonomien. Da hadde jeg tenkt å si litt kort om Oslo Børs og prising av Oslo Børs. For det er jo klart at dette oljeprisfallet har jo hatt en påvirkning på Oslo Børs. Men den har hatt litt sånn tosidig effekt, og det kommer litt mer tilbake til. La oss først se på prising av hele børsen i forhold til bokførte verdier, som er den oppe til venstre, og i forhold til inntjening, som er den nede til høyre. Og da har vi laget et bånd, et øvre bånd og et nedre bånd, hvor vi da indikerer når vi synes markedet er billig og når vi synes markedet er dyrt. Og i forhold til bokførte verdier så er Oslo Børs helt nede i den nedre båndet og indikerer faktisk at markedet er lavt priset. Ser vi nede til høyre så kan vi se at i forhold til inntjening så er faktisk børsen ganske dyr. Og dette er litt utfordringen akkurat nå med Oslo Børs. Oljeprisfallet har gjort at Oslo Børs virker billig i forhold til bokførte verdier, men det påvirker den kortsiktige inntjeningen og dermed virker dyr i forhold til inntjening. Og Oslo Børs handles nå til en pris i forhold til inntjening, altså såkalt PE på 13, og er da noe over det vi har sett historisk. Det som bare jeg har lyst til å nevne er at ja, mulig at det er noe høyt PE på Oslo Børs, men alternativene også har veldig høy PE. Hvis vi ser på for eksempel en tysk statsobligasjon, 10 år statsobligasjon, som da har en rente nå på 0,37, og hvis vi regner det om til PE, så får vi 273. Samme også hvis vi tar en norsk statsobligasjon, 10 år, som har en rente nå på 1,3%, snur den opp ned, får en PE på 76. Og selv hvis vi har penger i banken, så vil det være en PE på over 40. Så vi må huske at det finnes vanskelig å finne gode alternativer til å få avkastning i forhold til aksjemarkedet og i forhold til Oslo Børs. Og vi vet at bankrente da på 2,5%, så kan du få 4,5% i bare ren utbytteavkastning hvis du handler Oslo Børs akkurat i dag. Og da vet vi at selskapene betaler ikke ut 100% av inntjeningen. De betaler ofte ut bare si 50% av inntjeningen. Og det genererer da en avkastning på 4,5%. Det har vært en todeling i utviklingen på Oslo Børs. Og det har jeg prøvd å vise her med å vise i rødt aksjer som har en eller annen form for oljeeksponering, og på høyre side i grønt aksjer uten oljeeksponering. Og det vi ser er jo at de største selskapene på Oslo Børs som ikke har oljeeksponering har faktisk gjort det veldig bra i det siste. RCL er helt i toppen med en avkastning på 12 måneder på nesten 86%, men også Yara, Veidekke, Bakkafrost, Marine Harvest, Norsk Hydro, har alle hatt en ganske hyggelig 12 måneders avkastning. Men de med oljeeksponering har stort sett tapt penger de siste 12 månedene, som er ganske naturlig i forhold til oljeprisen. Og de verste er jo selskaper innenfor oljeservice. Og vi har jo sagt tidligere at det er mulig at dette oljeserviceprisfallet har falt nok. Og vi begynner nå også å se på noen av de gode kvalitetsselskapene innenfor den sektoren. Litt interessant også å se Statoil. På 12 måneder er Statoil ned kun 5%. Det synes vi er for lite gitt oljeprisfallet på 50%. Men det er en annen historie. Da hadde jeg tenkt helt på slutten å bare skryte litt av OD Norges avkastning i fjor. Dette er jo et fond som jeg tok over i fjor sommer. Vi klarte en avkastning på 12,6%,
som var da nesten 7% over vår referanseindeks, som fondsindeksen. Mye av denne meravkastningen fikk vi i andre halvdel av året. Og det som har vært viktigst for oss i porteføljen, det har faktisk vært Statoil. Vi satt med stor posisjon i Statoil frem til sommeren, og solgte oss helt ut av den på ganske høye kurser. Men som du ser på den grafen helt til høyre, så har også Yara vært viktig, og oppdrett har gjort det bra, og også Schibsted. Og også i forhold til våre konkurrenter, så er vi veldig fornøyde med 2014. Vi klarte å manøvrere oss veldig godt gjennom året, og vi tror vi skal klare det også i 2015. Og helt til slutt så har vi bare illustrert porteføljen vår for å vise litt hvilke selskaper som inngår i vår portefølje, og da ser man da de som står med store bokstaver er de vi har størst eksponering mot. Vi er veldig fornøyde med denne porteføljen og føler at det er en portefølje med gode, verdiskapende selskaper. Så med det så avslutter jeg min seanse, og ja, jeg vet ikke om man kan åpne opp for spørsmål. Takk for det til dere i Odin og deg, Jarle Sjo. Vi har fått inn noen spørsmål til deg. Da er det, hvilket oljeserviceselskap synes du er mest interessant på? Hvilket oljeserviceselskap synes du fordi den er mest interessant, og hvorfor? Det som vi er da opptatt av er at oljeserviceselskapet skal ha en god balanse. Det vil si at de må ikke ha mye gjeld. For det at vi tror denne nedturen vil vare i alle fall i 2 år, den kan kanskje vare i 3 år. Og de selskapene som har mye gjeld, de vil få problemer med å refinansiere den gjelden. Så hvis man da ser på i den porteføljen vi har, så har vi PGS, vi har Subsea 7, og vi har BV Offshore. Alle tre selskaper er store selskaper, det er kvalitetsselskaper, og det er selskaper med en solid balanse. Så var det neste spørsmål. Hvilken sektor tror du mest på for 2015? Vi er veldig positive til fisk. Vi har store posisjoner i både Marine Harvest, i SalMar, og vi har faktisk begynt også å kjøpe Bakkafrost. Vi synes den sektoren ser spennende ut både for 2015, men også på lengre sikt, fordi tilbudssiden der ser ut til å være begrenset. For første gang så ser det ut til å være kontroll på tilbudssiden både fra Chile og fra Norge. Og selskapene er blitt flinkere til å håndtere ulike utfordringer. Og vi tror at lakseprisen vil holde seg stabilt høy fremover. Og da er de oppdrettsselskapene lavt priset og gir en ganske hyggelig utbytteavkastning. Så er det en som sier at han ser at dere har SR-bank i porteføljen. Kan du fortelle litt om rasjonalet bak det, og gjerne litt om hva slags kursmål dere har der? Ja, det er et interessant spørsmål, fordi vi solgte hele vår posisjon på 63 kroner i SR-bank på grunn av at vi begynte å bli nervøs for hvilken effekt oljeprisfallet skulle ha på banken, som har stor eksponering mot Rogaland og mot selskaper innenfor olje og oljeservice. Nå sier banken selv at de har en begrenset eksponering, men vi var likevel nervøse for hvilken effekt det kunne ha på andre deler av låneporteføljen, slik som næringseiendom. Så falt kursen veldig mye, og så har vi da faktisk kjøpt oss inn igjen nå, etter at vi har hatt mange møter med selskapets ledelse. Vi har gått gjennom låneporteføljen, eller de har presentert låneporteføljen i ganske god detalj. Og det virker som de har en veldig god kontroll på risikostyringen i selskapet. Og da ned på lave 50 kroner, så virker dette som en attraktiv investering. Og da hadde jeg bare lyst til å nevne en ting til.
de som har sett på nyheten i dag har fått med seg at Aibel fikk en kontrakt på Sverdrup på 8 milliarder kroner. De snakker om at de må ansette 6000 mennesker. Dette vil være veldig positivt for Rogalands region. Du pratet jo litt om prisingen i stad, Jarle, på indeksen. Hva er din tolkning av det og oljeprisen? Det har vært flere spørsmål på det egentlig, om man tror da oljeprisen har egentlig bunnet og er på vei opp igjen, og det vil også da dra med seg indeksen oppover. Ja, det er veldig vanskelig å svare på. Det å spå oljeprisen er en ekstremt krevende sport. Det er nesten like ille som å spå valutautviklingen. Men det vi tror er at oljeprisen vil være lav nå, i alle fall i første halvdel av 2015. Og så tror vi at vi vil få en svak økning i andre halvdel i 2015. Akkurat nå så er oljelagrene rundt omkring i verden stappfulle, særlig i USA. Og vi er midt mellom to sesonger. Vi er midt mellom vintersesongen og mellom bilsesongen i USA i sommer. Så vi tror at oljeprisen vil være lav nå, i alle fall frem til sommeren, og så vil oljeprisen sannsynligvis stige noe opp mot si, $65 ved utgangen av året. Ja. Og det vil gjøre Oslo Børs det vi kaller litt ruglete. Vi tror vel at vi vil få en positiv avkastning gjennom hele året, men er vel litt usikker nå på kort sikt. Og så er det en annen som har et spørsmål vedrørende valutabildet. Valutaen har jo hatt en ganske stor impact på inntjeningen til ulike selskaper på Oslo Børs. Hvordan ser du og dere i Odin på norske kronen kontra for eksempel euro og dollar de to neste årene? Ja, det var som jeg sa i sted, at det å spå valuta er kanskje det aller vanskeligste. Men det er klart, hvis vi får da en svak økning i oljeprisen i andre halvdel, så tror vi vel at vi får også en svak styrking av kronen. Det vil jo kunne igjen da ha marginal negativ effekt på disse eksportselskapene, men jeg tror endringen blir så liten at ser man 2015 som et helt år, så vil disse eksportselskapene ha en betydelig bedring i inntjening i forhold til 2014. Ja, da tror jeg vi lar det bli de siste ordene så langt, Jarle. Jeg tenkte avslutningsvis også vise bare litt i forhold til hvor alle finner fond på vår plattform, for det er det jo ikke alle som vet. Skal jeg hente tilbake skjermen min her, så skal vi se. Nå er det slik at når du er logget inn på Nordnet, så har du da en hovedmeny på toppen her, og under fond så finner du da dette fondstorget. Her har du flere valgmuligheter på å søke på fond i ulike kategorier. Personlig så bruker jeg ofte da å gå på denne forvalterkolonnen og søke der. Her har man en mulighet da til å finne alle disse norske og internasjonale kjente forvalterne. Og selvfølgelig også Odin forvaltning da med deres fond der. Å handle fond i Nordnet, det er som sagt i 99% av alle tilfeller gratis. Koster ikke noe å kjøpe og ikke noe å selge fond. Så det er et ganske godt tilbud for alle kunder. Ellers så er det jo slik at både Jarle Sjo og Odin og andre forvaltere er med oss på ulike nettmøter og kurs fra uke til uke. Odin kommer også tilbake til oss med flere forvaltere, og det er bare å følge med da inne på denne Nordnet-skolen under våre tjenester og kurs og seminarer da, for å se litt hva som skjer. Førstkommende torsdag har vi da et seminar i Stavanger for dere som måtte være derfra. Så med det så tror jeg vi runder av herfra og takker Jarle og Odin-fondene for sitt bidrag, og så høres vi snart igjen. Takk for i dag!